Innslaget fra Sola fotballklubb blir presentert av Stangeland, AEC Top Auto, Østerhus, Atea og Coop Mega Sola. Ole Martin Aast, endelig er banen overtatt. Hvor godt er det å få dette i land? Du, det er helt nydelig. Det er selve prikken over i-en å komme til et ferdig anlegg. Det er jo en lang prosess frem til man står her nå, men når man ser det ferdige resultatet, så er det er en fornøyelse, rett og slett, og det blir et kjempeanlegg. Fortell litt om selve dekket. Nå går man på det nå, det kjennes jo nesten ut som naturgress. Ja, det kan du gjerne si. Det er deilig med en ny kunstgressbane. Det er virkelig det, altså. Det er et godt produkt som Sola har valgt. Et slitestert gress, og her skal det bare spilles som bare det. Masse unge, masse voksne, og det skal brukes. Det er hele poenget. Man skal ikke være redd for å bruke en kunstgressbane, og så skal man drifter det godt, vedlikeholder det godt, sånn at det holder lenge. Det er også nøkkel. Men nei, det er rett og slett nydelig å se det ferdige anlegget. Hvis du hadde vært trener her i Sola, hatt unger i klubben, hva hadde du tenkt hvis du kunne ha distribuert og brukt 3 kunstgressbaner? Du, det er et vanvittig anlegg. Det er helt, jeg blir helt satt ut, virkelig, altså. Det er også fordelen med å få samlet alt, gjør at det også skapes en atmosfære og en sosial plass. At man er samlet, at man ikke er spredd rundt omkring, det er jo en kjempefordel. Så nei, maken til anlegget skal du lete lenge etter det. Helt til slutt, det er jo blitt litt Sola i hjertet på deg. Du kommer tilbake her i Sola Cup i slutten av mai, pluss du var med på sponsortreffet i dag morges med opp mot 30-40 sponsorer som var der. Hva tenker du om Sola og den aktiviteten som skjer? Jeg synes det er en fantastisk klubb. Det engasjementet, de tankene man har rundt det, og både være en toppklubb med at man er i PostNord-liga, men ikke minst at man tar vare på de unge og er en breddeklubb og satser på det. Det er ekstremt viktig. Mye mer enn det å score noen mål og ha 3 poenger. For de spiller en enormt stor viktig rolle. Og jeg merket det engasjementet fra første dag jeg kom inn her. Så derfor var jeg med på turneringen i fjor og skal være med i år. Og jeg er blitt veldig glad i Sola, rett og slett.